Støtten fra lokalbefolkningen har vært helt fantastisk. Folk har handlet kjempemye til oss. Folk har applaudert og de har heiet på oss. Jeg har opplevd, må jeg si, en veldig, veldig positivitet til mine kunder. Og jeg opplever at kunder har tatt kontakt med meg og lurer på om vi er åpen. Ønsker å komme og bruke penger til lokalt næringsliv. De har sendt oss meldinger, vi har til og med facetimet med kunder for å vise dem hvordan produkter de skal kjøpe. Og så har de gått ut i nettbutikken og kjøpt. Altså det som er veldig deilig å kjenne på, det er jo den støtten man får fra dem som er faste kunder, som både ringer og spør om hvordan det går med oss, og til de savner oss, og også de som kommer hit og faktisk handler. Men fortsatt så er det jo veldig mange som ikke drar til byen fordi at de er redde for smitte. Vi har jo 1200 kvadrat, vi vasker hele tiden, så vi ønsker jo alle velkommen. Lokalbefolkningen har nok kanskje, den har jo vært til stede, men vi savner veldig mange som må bruke oss, eller så... Vet ikke helt hvordan det her skal gå for alle aktørene i sentrum i hvert fall. If the people want an interesting city with a lot of different places and with a lot of restaurant, shop, people need to use money to keep them and and help them for having a good business and survive. Å legge igjen midlene sine og pengene sine her i stedet for å tenke korttenkt med å gå utover landegrenser eller utenlandske nettbutikker, etc. Men bruk oss. Det er det viktige. Støtt byen og bruk de midlene man er disponibel til det. Det er min bønn til konsumenten. Vi må heie fram Midtbyen og bruke Midtbyen sånn at vi kan ha en levende by midt i Trondheim. Det fortjener vi.